Hvor tid var sist gang du hadde troa på fremtiden? Det er søren ikke lett. Vi bekymrer oss for klimakrise, energikrise, krig og uro på en helt annen måte enn før. Og mange kjenner på usikkerhet og ensomhet. Vi bekymrer oss også for hvordan færre unge skal ta vare på flere eldre. Og hvis du hever stemmen og prøver å gjøre noe med det, da blir du fort stemplet som en i*** av folk som vil definere sine egne fakta. Men vi må ikke bli apatiske og sittende av folk som tror at de alene vet best bestemmer fremtiden vår. For det er ikke nettroller, konspirasjonsteoretikerne og egoistene som kommer til å ordne opp i alt dette. Det er det vi som gjør, sammen. De beste løsningene og ideene dukker ikke opp alene i et vakuum. De bygger på andres ideer og perspektiver, tidligere forsøk og tabber, og at vi hele tiden stiller hverandre og oss selv kritiske, men konstruktive spørsmål. Og et universitet, det er det perfekte stedet for dette. Vi bringer mennesker sammen med skikkelig lidenskap for kunnskap, teknologi og kunst. Noen med lang erfaring, og noen med mindre erfaring, men alle med åpne sinn. Vi ble kalt Samskapingsuniversitetet. Og det er fordi vi jobber tett sammen med næringsliv, kommuner, frivillige organisasjoner, og alle får bidra med sine ideer. Her inviteres alle inn for å gjøre sin lille del for bedre liv både nå og i fremtiden. Ved UiA så tror vi på sammen. Enten når vi forsker, lærer vekk, skaper kunst eller utvikler teknologi, eller finner opp en enda bedre oppskrift på verdens beste kanelboller, så gjør vi det sammen. Ja, selvfølgelig er det mer krevende å få til ting når du må forholde deg til andre. Sånn er det bare. Det å skape noe sammen, det må øves på. Og det gjør vi her. Vi skal bedre løsninger på våre felles utfordringer sammen med oss, og gjenvinn troen på fremtiden.